Grunnlaget for settelse i bunnen der, så er jo det at meg og kompanjongen min Robert, vi har i mange år tenkt litt og lurt litt på om vi skulle dra i gang en stiftelse for ungdom. Og det er klart vi bor på Askøy. Vi er tett på alt som skjer, vi får med oss det positive og negative, og så fritidsaktiviteter og fritidsklubber, mekkerier, alle sånne ting synes jo vi er veldig mye om. Og at det er veldig positivt og nyttig for alle, for foreldre, for de unge, for samfunnet generelt. Så ser vi det etter hvert som vi har vokst og at vi plutselig kommer i posisjon til å ha muligheten til å gjøre noe. Og det er jo egentlig det som er grunnlaget her, at vi, når vi ser at vi har muligheten, så klarer ikke vi å la være, ja. Å la det ligge. Hva kan man få til da, tenker du? Nei, det er tanken, planen til stiftelsen nå som heter Bli Sett, som vi, han er under stiftelse, riktig nok. Det er at vi må få den til å stå på egne bein. Det har vi gjort med at stiftelsen som står som utleier av dette setthuset, og de sitter igjen med en køtt av husleie. Enkelt og rett. Og da har vi plutselig et grunnlag for stiftelsen har fått en eksistens. Vi har en inntekt, og det kan bli noe. Hvis vi går litt på den langsiktige, da, ja. Så er det rett og slett at hvis vi hadde klart å lage et kallet ungdomshus, men i stor format, altså bygge i seg selv. Hvis vi hadde klart å lage veggene til dette her, noe som er langsiktig, som ingen kan rykke med. Det hjelper ikke at det kommer et nytt styre i et eller annet parti, og så plutselig var pengene vekk. Eller hvis vi hadde klart å lage fundamentet her på egen kjøl, så kan kommunen få lov å leie der. Mekkeriet kan være der, eller skateklubben, eller ditten, eller datten. Men da har de alltid et sted og et bygg å gå til. Men hva som skjer inni, det er ikke så nøye, så lenge det er for ungdom. Og at vi skal, ja. Så lage et setthus der alle kan bli sett, og ja. Det er liksom greien. Det er så, det. Så brenner litt for dette med ungdom og forebygging og den slags? Ja, klart det. En av måtene å gjøre dette på er jo at vi i stiftelsen skal finne formål, om det er en fritidsklubb eller hva det er, og så skal vi bruke våre bekjente og våre samarbeidspartnere, altså bedrifter, til å være med og bidra til et konkret formål. Vi skal tyne bankene, og vi skal dra der vi kan. Og ikke minst, kommunen skal jo selvfølgelig få gjennomgå. Men da må vi ha en plan, og så inviterer de med underveis. Så det blir på våre premisser, men det er nok ungdommen som skal få være med og bestemme hva og hvordan.